God dag, mitt navn er Jon Erlend Sundnes. Har fisket en god del med flue og bundet litt fluer. Og tenkte jeg skulle vise dere litt om altså det man trenger av utstyr for å komme i gang med fluebinding. Ta det viktigste først, og det er bindestikker. Jeg har tatt med noen litt forskjellige noen, og dette er da det helt enkleste, altså en bordstikke som gjerne følger med i nybindersett. Fungerer egentlig bare med en klemme som denne, som man fester på bordet. Sånn, og så skruer man bare til her, og da kan man vri litt, og så har man en veldig enkel stikke. Dette er selvfølgelig ikke det man altså, bruker når man har bundet en stund, men kan være greit å komme i gang med bare for å prøve hva fluebinding er. Altså, kjeften på stikka som man fester krokene i er her, og så har man et låsesystem her hvor man bare, egentlig bare fester og låser. Det er helt basic, og som sagt gjerne det som følger med i nybegynnersett. Da har jeg tatt med en annen variant også, som er da en med en sånn pedestal på. Det er egentlig bare en tung plate som stikka står på. Dette er også en litt, ja, en veldig enkel variant, hvor du har egentlig to låsesystem. Og dette er det som er liksom utfordringen med de litt billigere variantene, at man, det er litt tungvint sånn sett, men du har en strammefunksjon foran som du strammer her, og så har du da en strammefunksjon bak etter størrelsen på fluene du bruker. Også egentlig det samme som denne. Helt sånn basic. Men skal du begynne å ikke ha lyst til å bruke så veldig mye penger på det i starten, så er dette noe som i hvert fall går an å brukes. La oss da gå over på det, altså det som er litt mer avansert, da. Her har jeg en type som jeg liker å bruke, som er Regalsin. Veldig tung base, som gjør da stikka veldig stabil, sånn at du kan vri og vende og herje uten at den wobler sånn, som dette her. Og et veldig, veldig enkelt og greit låsesystem, hvor du har en klemme her, hvor du egentlig bare opp og ned. Veldig enkelt rast, og dette sitter. Her kan du dra til ordentlig uten at det er noe problem. Det finnes veldig mange varianter, og mange av de som binder snakker jo om stikker som har såkalt true rotary. Og det, hvis dere hører det uttrykket, det egentlig betyr er, hvis jeg prøver å vise her da, med en krok, så når jeg har satt inn den kroken nå, så står den rett. Dette er ikke en såkalt true rotary stikke, så når jeg vrir den sånn at den står opp ned, hvis du trenger å komme til her, så ser du da at kroken blir stående skjevt. Så når jeg skal binde da, eller gjøre noe under på flua, så er jeg nødt til å gjøre sånn. Mens en true rotary stikke, den kan du jo da rotere alle veier, og så vil senteret på flua alltid stå vannrett her. Fordeler og ulemper med det. Så ren vanesak hva man egentlig ønsker. Men stort sett forskjellen på denne og denne stikka, det går mye på låsesystem og kvalitet av hvor hardt eller hvor godt kroken sitter. Og enkelhet i forhold til å justere størrelser og sånne ting, og innfestning. Og basen, hvor stabil, hvis du ser her, den er ikke så stabil. Dette her er en helt annen kvalitet. Men som sagt, vil du komme i gang, så er dette noe som går an å brukes. Bare så det er sagt. Det var bindestikkene. La oss fjerne de litt unna. Så går vi over på neste del som også er viktig, og det er trådholderen. Her har jeg tatt litt forskjellige varianter. Og her har vi to av de som er vanligst.
De er ikke så veldig dyre, og det er en keramisk tupp på de her. Forskjellen på disse to er at denne har sånn kulefeste, mens dette er et flatt feste. Hvis jeg skal gå for en sånn variant som ligger på rundt 100 kroner, så ville jeg personlig gått for den med kule. Hovedgrunnen til det er at denne har en tendens til å bli litt hard, sånn at når du skal kontrollere, så vil du... Jeg vet ikke om jeg klarer å vise det, men her hører du lyden, den er litt stram. Sånn at hvis du går for en sånn variant som dette, så kan det lønne seg å faktisk bruke litt kraft når du kjøper den, og prøve å dra det fra hverandre sånn at det ikke sitter like hardt, men det er ikke så lett. Så denne varianten er litt stram og er en vanesak å bruke den, mens denne sitter litt løsere, som dere ser. Det er valgets kval, eller hva du vender deg til, eller ja. Skal ikke si at de to er så veldig mye forskjellige. Ellers har jeg her en annen rimelig variant som er mye kortere, som du ser. Det som er fint med denne, synes jeg, det er at du kan, hvis du ser, så er den åpen her. Så du kan jobbe veldig mye friere sånn sett. Og den er litt kortere, så jeg liker å jobbe litt tettere med fluene. Det som er litt dumt med denne, det er at den har et system hvor du, når du skal bytte, så er du nødt til å skru fra hverandre dette her for å bytte spole. Og det er det en del trådholdere som har. Så legg merke til det når du eventuelt kjøper, at hvis du ikke gidder å sitte med dette her hver gang du skal bytte tråd, så ikke kjøp en sånn en. Da har jeg bare legget bort den. Så har jeg to andre varianter her. Dette her er en ganske dyr variant. Hvorfor den er så betydelig mye dyr, det skal jeg ikke si noe, men den er veldig, veldig jevn i draget her. Samt at dette er kvalitetsmaterialet. Du vil kanskje oppleve at noen av disse billige variantene, så er det noe galt med tuppen her, altså. Da skjærer du litt tråd. Legg merke til det, så hvis du har kjøpt en trådholder i en butikk, hvor det ryker veldig ofte her, så se på tuppen her og eventuelt bytt. Gå til butikken og si at du vil ha en annen enn den du har fått. Ellers så har jeg en spesiallag, den her som jeg bruker, som jeg har, oi, her har det knotet seg litt, som jeg har kjøpt av en kanadier som heter Farouk Akic. Dette blir noe helt annet, og den har et dragsystem, som du ser, som gjør at jeg kan kontrollere tråden fram og tilbake. Koster rundt 700 kroner, men det er kanskje ikke noe du trenger som kommer i gang. Da tar vi bort de, og så går vi over på Edvard Saksehånd, sakser. Jeg har tatt med noen forskjellige varianter. Helt fra noe superbillig jeg har kjøpt på en husfliden, tror jeg, til det dyreste, som er Mark Petitjean. Disse koster vel en 600 kroner, hvis jeg ikke tar helt feil. Det som egentlig er viktig hvis du skal prøve å spare litt penger og bare går og kjøper en saks et eller annet sted, det er egentlig flatheten i saksen og spisspunktet, fordi du skal på fluebinding klippe veldig tett og veldig nærme ofte. Og da er det viktig at du har flate blader her, og at du kan klippe tett kort inntil på tuppen. Jeg har en sånn annen variant også, som jeg egentlig bare bruker til å klippe tråd tett inntil. Så ikke kjøp en sånn litt stor husholdningssaks, for det er ikke veldig anvendelig. Men en vanlig saks, altså sånn som denne, er noe som kan brukes. Helt fint. Den, som dere ser, så er den ganske flat her, og spiser liten og hendig. Så ikke nødvendig å kjøpe en sånn en når du skal i gang. Så det er liksom de kanskje de tre viktigste verktøyene, da. Altså stikke,
tråler og saks. Da kommer du veldig langt i starten. Jeg har selvfølgelig noen andre ting som jeg kan vise fram. Og la oss starte da med det som kalles hackle-klemme. Et hackle er egentlig fjær og brukes til veldig mange fluer. Døgnfluer, vårfluer og så videre. Og når du skal feste det på en flue, så kan en sånn klemme være litt enklere å bruke for mange. Ved at du fester inn og har et punkt hvor du kan surre rundt. Da har du dette som er en helt enkel variant. Den er litt stram her, så hvis du ikke er lett på labben og forsiktig, så er det lett for at hårene ryker. Eller så har du en litt dyrere variant av samme type, med et helt annet klemmesystem. Og en litt løsere ledere ring som det er litt lettere å jobbe med. To andre varianter da er disse, hvor du får jobbet litt lenger unna flua. Samme egentlig klemmesystem, altså du klemmer og så sveiver du rundt. Hva du egentlig velger av disse variantene her er smak og behag, synes jeg. Jeg bruker det fint lite selv, fordi jeg bruker hendene. Og det kan du også gjøre i starten. Bort med det. Da har jeg egentlig bare tatt med to stikker, og dette er det som kalles dubbing nål. Her har vi den som alle bruker egentlig. En helt standard sak, og den brukes hovedsakelig av de fleste til å feste lakk på hodet av fluen, altså for å gjøre avslutningen av fluen litt sterkere. Det egentlige formålet er jo å pirke ut ting av flua, sånn at hårene blir litt mer fluffy og kommer ut i forhold til det du har bundet inn. Men de aller fleste bruker det som sagt kun til å legge på lakk, og du kan egentlig bare kjøpe en nål. Her har jeg en litt sånn fancy variant av horn med et, jeg vet ikke om det syns, altså, men det er en døgnflue inne her og sånn. Men dette er egentlig bare en nål, en vanlig synål, som er festet inne her. For øvrig lagd av Mr. Hoffman. Og du kan, hvis du vil spare penger, egentlig bare kjøpe en stor nål i en eller annen husflidensjappe. Det funker helt fint. Litt sånne rare ting da, eller kanskje ikke så rart, men kanskje litt uvanlig, er en børste. Her har jeg en som har litt grov børsting på den ene siden og litt sånn fint stivt på den andre siden. Dette er noe som vi bruker til for eksempel å børste opp dubbing og sånne ting. Kan egentlig også bare bruke en tannbørste. Den ser jo ut som en tannbørste. Så hvis du har lyst til å spare penger, så kjøper du en tannbørste, og så ser du på tannbørsten hva slags, om den er, de kommer veldig soft og medium og hard. Og så kan du også klippe tannbørsten, altså de børstene her sånn, for å få enda tettere skrubbing. Det er et lite tips. Ellers, en vanlig kam er en grei ting å ha. Det bruker du blant annet til, skal vi se her, litt forskjellige hår, som du bruker gjerne til vårfluer og sånne ting. Inni hårene her så er det ull, underull for å holde dyret varmt. Og det er ikke noe bra å ha på fluene, fordi da får du ikke bundet inn hårene ordentlig. Så da bruker du en vanlig kam til å børste ut her. Det får du vel for 2 kroner etter annet, så det skulle jeg tro. Så det er den tingen. Forskjellig lakk. Jeg har ikke tatt med så mange av de, for det er ikke så viktig, men til avslutning av fluene, for å gjøre de enda sterkere sånn at de holder litt bedre, så har du forskjellige lakktyper. Der har alle fluebindere sin egen preferanse. Jeg skal ikke si så mye om det, rett og slett. Men det du gjør er at du tar et bitte lite lag lakk under over hodet på fluen. Da kan du dubbing nål, eller i disse variantene her, så
vet ikke om det syns, så er det en liten nål inni. Sånn at når du skrur av her, så tar du av her, og så får du litt lakk på, som du legger pent over og under. I tillegg så har vi dubbingvoks. Det brukes jo ikke så veldig ofte, og det er mange av de dyktige binderne som hevder at du ikke trenger å bruke det heller. Det er for så vidt sant. Men dette her er ganske klistrede saker som du fester på bindetråden for å feste f.eks. sånn som hareørehår eller dubbing. Det er ting som er vanskelig å få til å sitte på bindetråden. Og med den lakken her, nei, voksen, så får du det til å sitte mye bedre. Mange bruker blå Swix. Jeg syns det er noe tull, for det farger bl.a. flua litt blå og sånn. Så kjøp en sånn voks, det er ikke veldig dyrt. Da går vi over til det som kalles hair stacker. Jeg har ikke noe godt norsk ord på det, egentlig. Men uansett, det brukes til dyrehår for å få tuppene på håret like lange. Så det du gjør, er at du putter hår oppi, banker sånn at alt blir rett, tar av lokket, og da kan du pent ta ut den lille hårbunten du har lagd, hvor alle tuppene er like lange. De kommer i forskjellige varianter, og egentlig den eneste Ja, det er ganske mye forskjellig på dem, men altså den eneste viktige funksjonen er egentlig åpningen her. Og det handler rett og slett om hvor mye hår, eller hvor stor eller liten flue du skal lage. Så skal du bare ha litt grann hår, så er det ikke noe gunstig å ha en med veldig stor åpning. Sånn at det å ha to stykker kan være greit. En med ganske trangt og en med ganske stort. Eller så fins det også sånn versjon som dette, som er to igjen. Da har du en litt større her som du tar av. Eller en litt mindre, som hvis du bruker det sånn eller sånn. To er et ganske kjekt. Eller kjøpe to, rett og slett. Disse koster ikke veldig mye. Et par Ja, nå glemte jeg en ting, og det er denne Whip Finish. Det er det verktøyet du bruker til å avslutte fluene med. Jeg har egentlig dessverre bare med meg én, men denne er en gammel variant. De kommer egentlig i denne varianten her, og en som ser litt annerledes ut. Måten er den samme å Whip Finish på, eller avslutte flua, som jeg skal vise senere. Det går altså an å bruke bare hendene, ta halvstikk, eller en kulepenn hvor du tar ut tuppen og setter egentlig halvstikk, halvstikk, setter kulepennen på flua og bare drar. Men dette verktøyet her syns jeg er veldig enkelt å bruke. Mange som sliter med det, men når du først har lært av det, så er dette en superrask måte å få en ordentlig finish på. Jeg har et par ting til som er litt sånne ekstra ting, da, men dette syns jeg er et veldig hendig verktøy, og det er egentlig en legeskapell. Jeg vet ikke helt hvor du får kjøpt det, men det fins altså billige plastikkskalpeller på bl.a. Clas Ohlson som går an å bruke, og disse syns jeg Altså, jeg bruker de til å skjære hår med, og foam. Med en linjal da, så skjæres det veldig rett og pent, og veldig mye enklere enn en saks, egentlig. Så skalpell. Ellers så Et annet verktøy som er veldig kjekt å ha, men det er ganske dyrt, det er dette. Mark Petterson Magic Tools. Dette er egentlig bare plastklemmer. Her har jeg en løs. Problemet med Altså, for å finne en erstatning til dette, det er at dette er jo egentlig en papirklemme. Hvis du går i en bokhandel og finner faktisk et sted som har papirklemmer, så vil du oppdage at inni her
er det ikke flatt og jevnt. Her er det rugler. Og det er ikke så veldig bra å bruke. Dette verktøyet brukes i CDC. Rett og slett for å putte den ene siden av vingen inni klemma her sånn. Så klemmer jeg den, og så kan du klippe bort, hva skal jeg kalle det for noe, vingestammen. Sånn at du har en rett CDC-fjær som du får jevnt puttet inni her. Og ja, må man ha det? Nei. Før så brukte jeg det ikke. Og det koster tross alt 350 kroner for noen plastklemmer. Men det er et veldig kjekt verktøy, så da vet man det liksom, at det går an. Det finnes litt sånn forskjellig lim og lakk også, men jeg tenkte jeg bare skulle vise fram det som er liksom UV-lim eller bondbøgg som brukes, og det brukes til veldig mye lakking av bakkropper til myggpupper og ja, egentlig alt mulig rart. Dette er jo da lim som ikke tørker vanlig, men med UV-lys, og da kan man jo for eksempel bruke en sånn laser som dette, eller andre spesial UV-lamper eller lykter, og de koster en del de også. Det finnes billige varianter, og det er sånn som denne. Den får du vel til en 50-60 kroner på eBay. Og jeg har brukt denne en stund, men de er ikke like bra. Sånn at med for eksempel en sånn laser som du da tørker dette UV-sakene på 1, 2, 3, så må du gjerne bruke et minutt eller to med denne. Så da er det i hvert fall i disse billige variantene, eller i alle UV-lyktene, da, så er det et sånt sånn. Hvis det syns det er et blått lys. Dette er UV-lys, altså sollys egentlig, i boks. Og ja, de billige variantene er absolutt ikke like bra som de litt dyre variantene. Så ja, det får bli opp til deg selv om du gidder å bruke tid på denne, eller vil bruke penger på å investere denne. Det var egentlig det jeg hadde av utstyr som jeg liksom mener man må ha for å komme i gang, da. Det er selvfølgelig ikke alt som trengs. Og jeg er veldig hands-on selv, så jeg bruker mye disse to. I stedet for alt det utstyret som man kan kjøpe, og man kan kjøpe seg hjelp hvis man vil. Men det er i hvert fall noe man må ha. Bindestikke, trådholder, saks og i hvert fall en VIP finisher som jeg bruker hele tiden. Og en hairstacker, men utstyret er sånn, du kan kjøpe, det finnes helt greie nybegynnerpakker. Da får du ofte med en sånn stikke. Så hvis du har lyst på noe som er litt mer kvalitet, så er ikke det tingen. Men jeg kommer til å vise i en annen episode litt av det materialet man trenger, og gå gjerne til en av de få spesialbutikkene vi har igjen, med en egen liste på det du trenger, og spør dem om de kan lage en pakke til deg. Vær litt spesifikk, gjør litt research. Du sparer penger, slipper å kjøpe masse unødvendig utstyr og materiale du ikke trenger, og da får du en mye mykere inngang til den fantastiske verden i fluebinding. Velkommen!